den blinde oldingen. Det var en gang en rik kjøpmann som skulle reise utenlands for å gjøre forretninger, men før han dro, forhørte han seg om hva slags varer det var lurest å selge. «Jo, det var nok sandeltre», sa folk som hadde vett på slikt, og kjøpmannen dro av gårde med en mengde sandeltre. Da han kom dit han hadde tenkt seg, støtte han på en kone –